Vi har et binomisk forsøk der x er antall riktige i en test. X er binomisk fordelt med n lik 6 og p lik 0,25. Det første vi ønsker å finne er sannsynligheten for at x er lik 2, altså to riktige i testen. Vi går på Run Matrix-menyen på kalkulatoren, og så skal vi legge x er lik 2 i sannsynlighetsfordelingen til x. Det betyr at det første vi må legge inn er 6 over 2, altså antall mulige kombinasjoner av to riktige, som ganges med 0,25, opphøyd i antall suksess, altså 2, som igjen skal ganges med 1 minus 0,25, som er 0,75, som da må opphøyes i 4, altså antall ikke-suksess. Og vi ser at sannsynligheten for at x er lik 2 er ca. 29,66%. Dette kan vi også finne ved å gå på statmenyen, og der velger vi dist, og så trykker vi binomisk og velger p-en for punktsannsynlighet. Og så legger vi inn x lik 2, n lik 6 og p lik 0,25, og så kjører vi det. Og vi ser at som i sted så blir sannsynligheten 29,66%. Det neste vi ønsker å finne er sannsynligheten for at x er mindre eller lik 3, altså kumulativ sannsynlighet. Da trykker vi oss tilbake og velger dist på nytt, trykker på binomisk og velger c i dette tilfellet for kumulativ, og legger da inn x lik 3, fordi at vi ønsker å finne sannsynligheten for at x er mindre eller lik 3. Og vi ser at den sannsynligheten er ca. 96,24%. Så en litt spesiell oppgave. Vi ønsker nå å finne den k-en som løser ligningen sannsynligheten for at x er mindre eller lik k skal være større enn 80%. For å løse det på kalkulatoren så må vi nok en gang gå på dist og velge binomisk. Men nå skal vi velge invers binomisk. Legg da inn arealet på 80%, og n og p er jo samme som tidligere. Kjører vi det, så ser vi at den k-verdien som løser dette problemet er k er lik 2. Til slutt ønsker vi å finne sannsynlighetsfordelingen til x på tabellform. Og vi skal også illustrere dette i en figur. Det første vi gjør er å legge inn alle mulige x-verdier i liste 1. Og siden n er lik 6, så betyr det at vi må legge inn verdiene fra 0 og så opp til 6, sånn som vi nå ser det blir gjort i filmen. Når vi er ferdig med det, så går vi på dist og velger binomisk. Trykker på p-en for punktsannsynlighet. Og forteller nå at i stedet for å legge inn en gitt x-verdi, så skal vi hente alle x-verdiene som ligger i liste 1. Og så skal vi lagre alle sannsynligheten i liste 2. Kjører vi det, så får vi alle sannsynligheten som nå vist i filmen. Trykker vi oss tilbake, sånn at vi kan se både liste 1 og liste 2. Så ser vi her at sannsynligheten for at x er lik 0 er ca. 17,79%, sannsynligheten for at x er lik 1 er ca. 35,59%, og så videre for de andre x-verdiene. Så kan vi bla oss nedover og se helt ned til x lik 6. Hvis vi nå ønsker å tegne en figur, så trykker vi på graf, og så undersøker vi på setupen at vi har et histogram. X-verdiene henter fra liste 1 og y-verdiene fra liste 2. Trykker exit, tegner grafen, velger så at søylebredden skal være lik 1. Og vi får tegnet da søylediagrammet til x. Og den første søyla vil da representere sannsynligheten for at x er lik 0, den andre representerer sannsynligheten for at x er lik 1, og så videre for de andre søylene som kommer til høyre for det igjen.